Hei! I denne videoserien skal jeg gå gjennom eksamen i 2P fra høsten 2023. Oppgave for oppgave. Før vi starter vil jeg bare kort fortelle at vi har nettkurs i P-matte på Kublai Khan utdanning til en mye hyggeligere pris enn mange andre privatistskoler. I nettkursene får du hele pensum forklart i forelesninger på video, og alle temaene har også oppgavevideoer hvor jeg viser et mattestykke, ber deg sette på pause og gjøre oppgaven selv, og så viser jeg fasiten etterpå. I tillegg til alle videoene er det også liveundervisning hvor du kan få hjelp med ting som er vanskelig, og som elev hos oss følger vi deg helt frem til eksamen. Ok, da starter vi. Da skal vi se på del 2, og denne gangen så er del 2 på 32 poeng. Og ja, det er en ok poengmengde, det er altså på en 4-timers del, så det har vel normalt sett vært litt mer, sånn 36 typ, men ja. Nå er det 32, så ja, jeg skal nå også si hvor mange poeng det er for hver oppgave underveis. Så oppgave 1 her, det er en ganske kort oppgave, den er 2 poeng, altså jeg har en 10 minutters tid på meg. Jeg tenkte jeg skulle løse den både ved regning og digitalt, så da kan det hende jeg bruker mer enn 10 minutter, men det er bare for å vise dere to mulige løsninger her. Den ene er ved regning, den andre er på KAS, som ikke nødvendigvis er pensum, da, men en måte å løse ligninger på en del 2. Skal vi se. Vi har tre figurer her, som dere ser, hvor det står at det koster da 261 kroner for tre roser og en vase. Og nummer to, da er det 474 kroner for to roser og to vaser. Og alternativ tre, hvor det er seks roser vel og tre vaser, hvor det koster 747 kroner. Så jeg tenker egentlig at jeg bare ser bort fra hele figur tre, og skal se på de to første figurene bare. Spørsmålene er hvor mye koster en vase, og hvor mye koster en rose. Og dette her er ligning med to ukjente, altså, helt klart, og ligningssett som det heter. Det var nytt i pensum i P-matte når fagfornyelsen kommer fra NT da, og er kule ting. Det handler om er to metoder for hånd. Enten har vi det som heter innsettingsmetoden eller addisjonsmetoden. Her tenkte jeg skulle bruke innsettingsmetoden, og jeg tenkte jeg skulle kalle, ja, jeg skal kalle roser for X, ja, og vase for Y. Fordi da får jeg Y'en alene allerede i den første linjen der, hvor det er en vase. Så jeg kan skrive ned litt en sånn forhåndløsning først. Jeg setter da X lik roser. Kunne gjort om meg, da spiller egentlig ingen rolle. Og Y lik vaser. Vaser. Så da blir den første, rett og slett, en Y, en vase. Kall den for ligning 1. En vase pluss tre roser, tre X'er, det koster til sammen 261 kroner. Så tar jeg figur nummer 2, det er derfor jeg ikke trenger den tredje i det hele tatt. Der er det mye av alt, og blir så mye store tall og alt mulig der. Selv om store tall ikke har så mye å si, så trenger vi ikke mer enn to ligninger. To vaser pluss to roser, det kostet da 474 kroner. Skal jeg løse dette for hånd, så da handler det om å isolere den ene bokstaven, få enten X eller Y alene på en side av likhetstegnet. Når vi har gjort det, så tar vi alt det og setter inn for bokstaven i den andre ligningen. Så her tenkte jeg nå å ta ligning 1, få y alene, og sette inn det jeg får da på høyre side, for y i ligning 2. Da finner vi x. Og så setter vi det inn igjen for å finne y. Høres mye ut, men jeg skal ta det steg for steg, og så er det ganske hyggelig. Dette kunne jeg også fått på en del 1 da, med litt snillere tall. Men jeg skal da jobbe med ligning 1 først, og få y'en alene. Kunne også fått x'en alene, det har egentlig ingenting å si. Vi skal få en bokstav alene. Det er hele poenget. Så y pluss 3x lik 261. Så tar jeg 3x og flytter over på andre siden. Og vanligvis så skriver man x'en først da. Det har ikke noe å si det egentlig, men det er sånn man gjerne skriver en ligning. Ax pluss b, ikke sant? Bytter fortegn, og der er vi. Og grunnen til at dette heter innsettingsmetoden, det er fordi jeg nå tar det jeg har funnet der og setter inn for den y'en der. Innsettingsmetoden. Derfor.
Så da har vi funnet den ene løsningen der, og vi har forenklet den. Så skal vi ta det vi nå fant som løsning for y, og sette inn for y i den ligning 2. Det derfor det heter innsettingsmetoden. Det der skal settes inn for det. Så vi setter det inn, innsettingsmetoden. Yes. Ok, så da er det ligning 2. Jeg skriver opp den på nytt, sånn. Og så er det da denne y-en jeg skal erstatte da. Altså den her. En annen grunn til at jeg går gjennom det her på forhånd er jo også at dette kan som sagt skje på en del 1. Og da er det kanskje litt snillere tall, men da burde dere kjenne metoden da. Så det er mulig å få dette på del 1. Det har vært på del 1 i tidligere eksamener etter fagfornyelsen. Mm. Så jeg setter inn. Da har vi 2 ganger. Hva var det jeg hadde der? Jo, jeg hadde minus 3x. Viktig at man setter det inn i en parentes. Fordi alt det skal jo da ganges med 2. Sånn ja. Og så må vi også huske å ta med den bakerste 2x-en. Fort gjort å glemme. Sånn. Her har du hjelpemidler da. Derfor tar jeg greit at tallene er såpass store. 2 ganger minus 3, minus 6x. 2 ganger 261. Bare ta frem kalkulatoren hvis dere er usikre. Da skal jeg få 522 da. Med kalkis. Husk pluss 2x bakerst der. Og så er det flytt og bytt. Altså jeg flytter... Det var fælt, ja. Der er vi. 522 over til motsatt side. Flytt og bytt betyr jo da at vi må huske å bytte fortegn. Ikke sant? Sånn. 474 minus 522. Summerer på begge sider. Får minus 4x. Frem med kalkis hvis dere trenger. Og minus 48. Så deler jeg på minus 4 på begge sider. Deler på tallet foran x på begge sider. Det må være identisk med tallet foran x, fordi da kan jeg stryke de. Og minus delt på minus blir pluss. Og med kalkulatoren deres, 48 delt på 4, det er 12. Det betyr da at en rose koster 12 kroner. Det har vi da løst. Koster 12 kroner. Og igjen, innsettingsmetoden, det jeg da kan gjøre er å ta den x-en som er 12 og sette inn for x i ligning 1. Jeg scroller litt opp her nå, så kan jeg ta det veldig lurt å ta den vi allerede har preppet litt, altså den her, og så erstatter jeg da den x-en der med 12. Yes! Så y lik minus 3x pluss 261. Det er der vi skal sette inn. Skal vi se på det. Og da har vi gjort det med innsettingsmetoden. Dette tar jo ganske mye lengre tid enn å løse det digitalt. Men det er jo dette med å ha kontroll på det i tilfelle det da dukker opp på del 1. Ikke sant? Sånn, så er det jo da denne x-en her jeg setter inn for. Så eneste forskjellen der ville jo være det at tallene ville vært mye lavere. Det ville ikke vært 261, 474, 747 for eksempel. Da. Så er det regning da. Frem med kalkis som dere vil og regne det rett ut. Trenger ikke å skrive opp alt det her nedover nå. Men jeg tar det nå med. Sånn. Og får da 225. Og det er den andre løsningen da. Kan jeg skrive det også? Basen koster 225 kroner. Verdens styggeste femtall. Sånn. Og det kan jo selvfølgelig testes også ved å regne ut da. Sett inn 225 for y og sett inn 12 for x, så se at det stemmer da. Det gjør det. Så det var løsningen for hånd. Tar tid. Jeg har egentlig bare 10 minutter her, så jeg tenkte jeg skulle vise dere også en løsning da på CAS på GeoGebra. Ok, da har vi tatt opp GeoGebraen her, og CAS, da går vi på vis øverst her, og CAS der. Der er denne kalkulatoren til GeoGebra, og det som er så fordelen med den er at den kan løse ligninger. Så det jeg nå kan gjøre er å skrive inn da ligning 1 og 2 som jeg har laget, x, gjerne av mellomrom hvis dere vil det, det gjør ikke noe det altså. Helt ok det også. 3y
var da lik 261. Og så trykker jeg enter for å bekrefte at jeg skal skrive inn den ligningen. Sånn. Skal vi se. Kan komme her etter hvert. Der, ja. Og så er den andre ligningen, 2x. Jeg tar bare med mellomrom nå, for det kanskje er lettere for dere å se da hva jeg skriver for noe. 2y, og det var lik 474. Og enter. Da har jeg på en måte presentert de to ligningene. Og for å regne de ut, så merker jeg begge sånn. Holder venstreknappen inne, da begge de merket. Og for å løse de da, dette er ligninger, så jeg bruker ikke de, jeg bruker disse med x'er i. Den kan jeg godt bruke, siden jeg vet nå at svaret skal bli et rundt svar. Jeg trykker på den. Hadde jeg vært usikker, så kunne jeg trykket på den og fått noen brøk og noe lignende sånt da. Men da løser den begge, og som dere ser, x er 225, og y er lik 12. Og se så fort det går da, kontra det å gjøre det for hånd. Så hvis dere gjør det på KAS, bare ta bilde av det dere har skrevet inn her. Jeg tenker, forklare noen ting, bare der er løsningen. Og legg det over i Word-dokumentet deres. Så er det jo litt valgfritt da, om man løser for hånd eller på KAS. Men tiden er jo ok viktig på del 2. Det er jo alltid bra å spare tid, ikke sant? På del 1 er den helt avgjørende. På del 2 så er det også lurt å huske på dette med tid litt da.